Dette er et veldig filmatisk verk som jeg koste meg stort med å jobbe med. Komponistene har brukt mange instrumenter som ikke finnes i orkestret, så min jobb bestod for det meste av å ta alle de ulike delene i komposisjonen og spre det utover til orkestret, noe som gjør at spesielt harpe og klarinett får en fremtredende rolle i mitt arrangement. Hvordan elevene kom opp med den musikken her, det vet jeg ikke, men jeg synes i hvert fall at resultatet er helt genialt.